Da er klokka 6:30. Det er 3 grader. Og jeg er på tur til Røros. Da har vi gjort unna ca. 20 kilometer. Og vi er fremme ved Sømodalen. Sømodalen der, og nå er vi kommet til Buvika. Skal vi fortsette videre opp til Røros. Så her går det båt herifra og opp til nordenden av Femmen. Her var det fint å ta en liten pause. Og litt lang nedoverbakke med litt utsyn. Det har vært veldig mye flatt så langt. Men her går det litt nedover. Og vi skal videre til Røros.
er vi på gamleveien til Røros. Gamleveien mellom Tufsingdal og Røros. En fin grusvei. Jeg har akkurat hatt en stillestående velt etter at jeg ikke fikk ut beina av pedalen igjen oppå bakken. Men det gikk bra. Så, fin grusvei her. Litt variasjon til alle de lange flatene, så får vi litt får vi myke opp muskulaturen litt grann. Da har vi kommet til noe som heter Grådalsseter. Her var det jo helt idyllisk. Nå har vi klatret en del videre, så nå er det litt bedre utsikt. Grådalen, her var det finere enn jeg hadde regnet med. Thank you.
Det var en snerten liten kirke.